Hei sann! Kanskje jeg er noen få sekunder for tidlig ute, det vet ikke jeg. Det jo oppdaget plutselig at jeg har glemt å... Denne smakingen, det ligger ut som et arrangement på Facebook, så alle som følger Osteperler, de får jo beskjed om at jeg sender direkte nå, så får jo tro at det noen da som sitter enten hjemme eller på en campingstol eller en eller annen sånn og følger med på, mobiltelefonen sin. Og hvis dere gjør det, så går det jo an å gå inn og si hei da, eller i hvert fall en sånn thumbs up, så jeg vet at det noen der. Så sånn er nå det. Men nå er nå klokka blitt litt over, eller blitt, kanskje ikke litt over, den er 8 akkurat, så det går jo an å bare begynne. Så velkommen til Osteperler, vår torsdags smaking. Og så tenkte jeg at i dag så skal jeg smake på to oster som jeg er ikke sikker på om jeg har smakt de. Jeg vet om de. Og grunnen til at jeg sier at jeg ikke vet om jeg har smakt de, det er at de er pasteuriserte begge to. Og da er de på sett og vis litt utenfor, litt under radaren min da. Så det er ikke der jeg normalt befinner meg. Men skal jeg prate litt om ost til dere der ute, så kan jeg for så vidt prate litt om forskjellige. Og det her er to oster, unnskyld. Det her er jo to oster som er greie å få tak i. I alle fall er de det her i Oslo, og de er det Nora for. Og etter det jeg forstår, så skal jo alle nordover i år. De skal til Lofoten, og de skal til, til Helgelandskysten, og den ene, hvis man nå velger å kjøre litt lenger inn, så kan man jo komme forbi. Så vi kan jo på en måte se litt på de. Det er gangsta, det er to camembert-type osta. En fra gangsta, det er jo den gyldne omvei. Og ta ikke helt feil, så er NRK der i kveld. Denne gule folkvognbussen som de freser rundt i. Og jeg synes så tydelig at jeg hørte liksom før litt til Dagsrevyen at de skulle den gyldne om meg. Så der er liksom gangsta, så det kan jo hende at de får besøk mens jeg sitter og prater om det. Men det er i hvert fall en som har gitt meg en tommel her, og det setter jeg noe umåtelig pris på. Må gjerne skrive et eller annet også. Så det er gangsta fra den gyllene omvei, altså innrøy, ikke det? Innrøy, ja. Innrøya, ja, stemmer det. Skal vi se, få den rett vei. Og så er det Bæråskammen fra Strandli. Og da er vi oppe i Nordland, helt sør i Nordland, i Fiplingsdal. Det synes jeg er sånn morsomt navn. Jeg er jo en sånn snorig person som... Jeg synes at Norge er på et eller annet minutt for minutt, det er helt fantastisk. Og da kan jo jeg sitte og se på sånne program om brøyting, og det har jeg jo gjort sånn innimellom, ikke fagungdom, men innimellom. Og deriblant var det da en kjelle som kjørte brøytebil i Fiplingdalen. Så da vet jeg hvor det er. Så bare skifte litt sånn scene her, så jeg også får være med. Jeg synes det er all right. Jeg har benka meg opp mot løveggen i dag. Skal smake de to her. Og jeg er litt sånn undrende, for at jeg sitter og leser bak på de. Altså, det er jo camembert-type, og camembert er jo ikke noe sånn gammel ost, men Bæråskammen, den var ysta 15. mai, det er altså over to måneder siden, og gangstas camembert, det er mulig jeg er pirkete, men jeg synes det burde stå norsk camembert, for det skal i grunnen stå hvis ikke jeg tar helt feil. Men det er vel, tror jeg, bare Tine som følger den avtalen Norge har gjort. Men de gjør det, så det skal, ja. Men den er altså ysta den 14. mai, 5. mai på den her, best før 4. i 8. det er
3 måneder, mens den her er best for 28.7, så han har litt mindre sånn, vindu den da, fra ysting til han er best før. Og det undrer jeg meg over om det er fordi de er pasteuriserte, at de har så lang holdbarhet, fordi at en camembert liksom sånn skal modne fra 3 til 5-6 viker. En brie fra 4 til 8 viker, litt avhengig av hvilken og hvor stor de er. Så det er litt sånn forundret over at det er så skal man få av det her så lang holdbarhet på de. Sånn, men det her kan jo ha med at de er pasteurisert, så at de da er inne på et område som ikke har noe greie på, må jeg innrømme. Så Gangstad sin er har litt mer av alt, den er litt feitere, altså mer fett. Den har litt mer fett og litt mer protein. Og så er den litt saltere, kanskje ikke bare litt, den har 1,9 gram, og den her har 1,5. Den her har 28% fett, tror jeg, ja. Det er jo ikke store forskjeller da. 28-30, det er 2 gram det. Så det er jo ikke så gærent. Men begge to er håndverksoster. Det er jo bra. Sånn. Bæraskammen er den største. Gangstads camembert er den minste av den. Den her har fått litt mer sånn flekker på skarpa. Den er litt eldre. Så det her er jo litt sånn spent på det. Men som sagt, aldri smakt de før. Men jeg må jo være den første. Og som sagt, de her er tilgjengelige rundt omkring. De har bra distribusjon. Sånn fin, skal vi se her, fin sånn ost, liksom sånn, ja, noen sier at det er fin ostemasse, men det er jo ikke ostemasse, det er jo selve osten det her da. På engelsk og på fransk så vil man snakke om pâte, eller paste og pâte, tar i rett rekkefølge. Så om på en måte det som er innenfor skorpa, men innenfor skorpa er jo selve osten. Det er jo hvitmuggskorpe, altså penicillium, candidum eller candidum, noen vil si penicillium camemberti, det er det samme. Det er bare to forskjellige navn, men det er samme kulturen. Så ja, fin, litt sånn gooey, litt sånn elastisk når jeg trykker på noen små hull som det skal være, i litt sånn større hull inni der som det gjerne er på. Liksom svak duft, altså det jeg dufter her, det er sopp, og det er fra skorpa, og det er jo naturlig. Altså skal jeg bli litt mer sånn malerisk i det, så er det skogsbunn og champignong og sånne ting. Og det er jo helt tydelig veldig klar duft av det. Ja, altså, ikke så mye annet. Ja, bæraskammen, ganske tydelig, altså det mest markante her, det er saltpreget. Det er det som står igjen. Den er jo veldig mild, synes jeg. Jeg er vant med å spise camembert Normandie og brie de Meaux og melé og disse her, så er de mye kraftigere. Det vil normalt ha med pasteurisering og ikke pasteurisering å gjøre. Så jeg synes den er veldig mild, lett å like for alle, men markant saltsmak. Mm.
Men ankepunktet mitt, altså ankepunktet mitt, jeg har to små ankepunkter. Det ene jo at den utfordrer på sett og vis ikke, den veldig, veldig mild. Og det jo flott, for det mange som kan like den, så det ingen som på en måte hopper i taket for det, at det her for kraftig, det for mye fjøs, eller det for mye sånn, eller slik. Det gjør ikke. Men det andre som litt viktigere, det faktisk at jeg synes den litt salt. Det må jeg innrømme. Så jeg hopper via til Gangstad. Den begynner jo å bli mjuk i kantene her. Sånn. Skorpa litt hard. Det kan den jo for så vidt være. Den jo litt sånn. Ok, se, mye samme konsistensen på det her. Det jo på en måte camembert-type begge to, så det jo naturlig det. Det jo sånn sett slik den skal være. Og mild duft. Ikke mindre skogsbund her. Jeg synes ikke det lukta noe særlig. Det kan være min lukt, sant, selvsagt. Så, ja, så, han. Ja, fremdeles veldig mildt. Men den her har altså, har sant ikke, den her har mer salt, men saltet er sånn, bedre integrert, altså, så den har ikke en sånn typisk salt smak i seg. Så i alle fall ikke forløpig. Det er mulig det kommer. Så. Her vil jeg beskrive som meieri, altså melk da, melkesmak, litt sopp og jordsmonn, mild ost, lett å like, bær og skammen har mer salt i seg, den har litt mer skogsbunn enn den her, den du skal lukter ganske godt inn i skorpa før du kjenner soppsmaken. Det skal du. Men fint på frokostbordet, fint på brødskiva. Jeg må innrømme det, og det er ikke noe fornærmelse, men jeg er nå skrudd sammen slik som jeg er, men det er ikke noe oster som jeg ville ha puttet på et ostefat. Til det blir de for milde og for anonyme, etter mine. Men det er ikke alle som er som meg, og mange vil helst ha en mild camembert eller hvitmugg-type. Og det har jeg stor respekt for. Jeg er for så vidt ikke av de som skal ha min camembert eller min brie liksom sånn helt på bristepunktet rett før de bikker over og det bare er salmiak eller ammoniak. Så brien kan godt være på fransk måte med litt sånn fast kjerne og for du har en så fin syre og melkesmak og sånn, så det er en fantastisk flott ost, og det er slik franskmenn gjerne vil ha den, nordmenn vil ha det litt mer modne. Så, men det har vært litt anonymt, ikke noe galt, ankepunktet litt på bær og skammen på at den framstår som litt salt, det har jeg smakt andre norske hvitmuggoster også som gjør, så er jeg ikke alene der, men det hadde jeg tenkt litt på hvis det var jeg som lagde osten, og så kan det jo være at den skal være sånn, og det har jeg også respekt for. Det her kan ikke trygt kjøpe når dere er på tur. Det er jo lov å kjøre innom begge to, og for all del er dere trøndag, så ta nå den gyldne omvei.
Og få litt lokal mat, både en og andre sorten, inklusive ost, og de har flere oster, de har andre oster på gangstad, så det synes dere absolutt at dere må gjøre. Og i stedet for å kjøre E6 opp igjennom, kjør nå denne veien litt lenger øst langs med Fiplingvatnet. Der ligger Strandli gård som har laget bær og skammen. Og så er vel nok sett øvre og nedre Fiplingvatn da, og så vet ikke om det er det ene eller det andre. I stedet for å bare kjøre E6 straka vegen nordover, det er jo litt sånn kjedelig det da. Jeg hadde gjort det, men stopp gjerne. De vil gjerne ha besøk, og det er hyggelig, og jeg garanterer at dere blir tatt godt imot både der og andre plasser. Så jeg synes jo det er fantastisk at det, sånn som i Fiplingdalen, at det ligger et gardsbruk, og det ligger et ysteri, og de lager masse ost. Der, og det synes jeg er flott ute på bygden. Det er det som gjør at vi holder bygdene i livet. Og det skaper arbeidsplasser, og det skaper aktivitet, og jeg synes det er flott. Ja, så fikk jeg sagt det i disse tider. Og så er det om å gjøre å få osten ut, og så er det om å gjøre for oss som er forbrukere da, å kjøpe norske lokale produkter. Ikke bare ost, men andre ting også. Og så må dagligvarekjedene, spesialbutikkene og varmativer, nå veiver jeg alle kanaler her, ser jeg. Da må de også være flinke å ta de inn, slik at det er mulig å finne de. Disse to er kjøpt i en dagligvarebutikk i Oslo, så de er da tilgjengelige. Sånn, og ikke bare der, men det var noe der jeg var innom, og så jeg de. Liksom sånn. Har tradisjonelt var litt skeptisk til norske hvitmuggoster. Jeg synes det ikke det vi helt har fått det til. Og det går an å få til. Britene har gjort det. Fantastisk hvitmugg som heter Baron Bygott, som går på en måte franske hvitmuggoster en høy gang. Det er brittype. Så det skal de ha. Nå tar de franskmennene på Brie, de tar franskmennene på museerende vin, og sånn, så ja, de skal passe seg, disse franskmennene. Jeg liksom ikke tror de er best på alt. Men Norge, selv om vi er på full fart fremover i osteverden, i hvert fall på hvitmugg, synes de, og det har ikke noe med disse to å gjøre, en generell betraktning, har en vei å gå på ordentlig god, vellykka hvitmuggoster, synes jeg. Det er en sånn personlig betraktning. Og så har vi mange gode norske oster. Det har vi. Men det smaker jo litt til det. Mild og fin. Smaker melk godt, men det skal det jo. Det er jo en ost. Laget av melk. Det er sånn det skal være. Så det. Ja, så det var det. To lett tilgjengelige oster. Kjøp med dere når dere er på tur. Enten dere er innom ysteria eller ikke. Kommer det litt salt her på slutten. Så det. Neste torsdag, da er det live fra hytta på Røttangen. Det er i Hurum. Og jeg vet ikke hva det blir, men det blir, jeg skal på osteshopping i Tofte. Det er jo i Hurum da, eller Asker kommune, så det heter nå. Helt sør på Hurumlandet. Der er det visst nok en butikk som selger litt ost og litt sånn forskjellig, som muligens heter Kulinaris eller et eller annet sånt, eller så er det jo et Taste of Italy som holder til på Toft eller Hurumland eller en eller annen plassen. Så det kan godt hende det blir noe der, det vet jeg ingenting. Jeg vet ikke hvor den ligger engang, så jeg må ta med en tur til Tofte og gjøre litt research. Men det, og handle med meg litt, og det blir det vi skal snakke om neste torsdag, altså om en vike. Det er først kommende torsdag det da. Live, kanskje i det fri med båttrafikken og sånn på Drammensfjorden i bakgrunnen. Det blir så flott, så regner jeg med sola, skiner og alt det fint.
Så det er neste torsdag. Samme tid. Og så skal jeg huske på å, lage et arrangement der det også da blir står at det er en sending faktisk. Så det skal jeg gjøre med en gang. Så det var det. Men takk for i dag. Kos dere med ost. Spis norsk ost. Spis ost dere liker. Kos dere. Det er det viktigste. Ha det så godt.